Mener han at folk må vaske hendene og få gratis is? Når vi er ute på gata, så selger vi på mange ulike steder. Når mennesker kjøper is fra oss, så blir vi veldig glade. Når vi ser at de spiser isen, og de liker isen, og de sier til oss, wow, så fint is dere har laget. Så jeg ville spise en gang til, jeg ville spise en gang til. Så det var veldig morsomt til oss, som vi har laget den isen med våre hender. For å spise, vi må vaske hendene, fordi det er viktig, det er korona, for å ikke få smitte. Vi har plakater som informerer på mange ulike språk som vi har skrevet ned. Og så informerer vi dem til menneskene, så kan de lese dem på sin språk, på sin morsmål, til å vite mer om covid-19. Folk er veldig glad å spise is, og de koser seg med isen. Det som er gøy å jobbe med Sandwichbladet, så vi går ut og selger is på gatene. Der vi snakker med folk, og vi koser oss. Så alt er gøy.